Tordensønnen. Den natten tordenstormen feide over Diné-indianernes land, fødte små ørner sitt første barn. Mannen hennes, Raske Hjort, sto i ly under en heller og stirret mot kvisthytten deres. Ved siden av Raske Hjort sto svigerfaren hans, Gamle Elgehjerte. Regnet pisket mot jorden, voldsomme vindkast slet nådeløst i busker og trær. Blå lyn rev mørket i filler, og ekkoet fra tordenskrallene rullet mellom fjellene. Elgehjerte stirret engstelig opp i mørket, og ba lavt. Hør min stemme, bestefar Lyn. Vær snill mot oss stakkars mennesker nå når du drar forbi. Skrem ikke den nyfødte, og skad ham ikke. La alt være vel når du er borte. Mellom tordenskrallene kunne Raske Hjort høre de spede skrikene fra den nyfødte i hytten, og hjertet hans slo med forte slag. Han hadde vært gift med små ørner i mange år, men dette var deres første barn. Raske Hjort var glad for at svigerfaren ba. Elgehjerte var en klok mann, og alle visste at han var venn med gudene.